Så da bytte jeg i nettleverandør, da. Ok, folkens. Trekk en lopp. Hva står det på din? Her står det dialekter. Dialekter. Ja, her står det langt inne i skogen, min venn. Det sto min venn? Mm-hmm. Ok. Oslo. Ja, nå tror jeg jeg har gått oss bort, ja, gamle gutten min. Ja. Eldste sønnen. Ja, men ja, dette her har vi lært om på skolen. Ja. Det er bra vi har orientering fortsatt, for jeg har med både Trønder. Kart og... Jeg kan ikke klare meg uten et kart. Gi meg kartet her. Jeg slutta med sånt når jeg var guttunge. Bergen! Hva er det du driver med? Du rev opp kartet. Ja. Hva er galt med deg, pappa? Kartet er sånn som bare nymotens folk holder på med. Svensk! Ja, men jeg har heldigvis den her kompassen. Gi meg det! Inte et den, farbror! Jeg skal lære deg at navigere... Kristiansand! Det du ser her ute i skogen. Men pappa, du går deg jo alltid vill i skogen. Det er derfor jeg har måttet bli med på orienteringslaget. Jaså! La meg vise deg hvilken vei mauren går. Isk! De går i rund... De pippelopipperi. What? Dammit, son! I'm not... I don't know anything about navigation. No, you don't! And now you've thrown away the cart, and you've eaten the compass! Stop hitting me, Dad! Tromsø! Ikke slå meg! Ok.